Ser du etter en trivelig leilighet med sentral beliggenhet? Da selges det nå en flott mulighet på Kirkelandet, nærmere bestemt Øvre Enggate 12. Det en svært sentrumsnær selveieleilighet med kort vei til alle byens fasiliteter. Den ligger i høy første etasje og utstyrt med egen balkong. Inne har leiligheten en lys, charmerende stue hvor man kan kose seg i godt selskap eller for seg selv fremfor TV-en. Gjennom en praktisk gang finner vi et utmerket kjøkken. Her det rikelig med skapplass i både over- og underskap. Badet har flislagt gulv med varmekabler og profilert innredning med skap. Det har WC, servant og dusjkabinett. Leiligheten har to soverom. Hovedsoverommet utstyrt med skyvedørsgarderobe og utgang til balkong. Det felles trappoppgang til leiligheten, og ute finner vi hendig felles uteområde. Med alt sentrum kan by på innen gåavstand og lett tilgjengelig kollektivtransport, vil det aldri være vanskelig å fylle dagene. Vil du vite mer om leiligheten i Øvre Enggate 12? Ta kontakt med Tina Haltbakk på 416 41 933 eller tina@viseiendom.no.